Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så har vi en innkjøpsvideo fra en matbutikk. Vi var i Sverige sammen med mamma i går og handlet inn en del mat, og derfor så tenkte vi det at vi skulle vise dere hva vi kjøpte. Det første jeg tenkte jeg kunne vise dere er alt vi kjøpte av kjøttvarer og ting som skal i fryseren. Vi kjøpte ytrefilet i barbecue-saus. Og så kjøpte vi noe som Guru fant, som er tacosnitzel, som høres veldig godt ut. Og så kjøpte vi en pakke med grillkoteletter. Det her er jo noe som vi kommer til å dele opp i mindre porsjoner og legge i fryseren, sånn at det bare er å ta ut en pose. Vi kjøpte en pakke med kebabkjøtt. Det her er veldig godt å bruke i taco. Og så har vi to store pakker med karbonadedeig, som vi deler da opp i mindre porsjoner og legger i fryseposer og legger i fryseren. Så kjøpte vi tre pakker med kalkunbacon. Guro fant også en pakke med kyllingbacon, så vi kjøpte det. Så har vi noe kalkunpålegg. Vi kjøpte en trepakk med sånn vanlig bacon. Og så kjøpte vi tre store søtpoteter. Vi kjøpte også noe diverse drikke. Jeg kjøpte fire pakk med Pepsi Max, som står på gulvet. Så kjøpte Guro Fanta Light, eller Fanta Zero, eller hva det heter. Så hadde de 2 for 40 for Funlight-saft, så vi kjøpte en med appelsinsmak og en med vannmelon og jordbær. Så kjøpte vi en Innocence appelsinjuice, det er en av de beste appelsinjuicene noen gang. 2 med mandelmelk, og så kjøpte Guro 2 av den fløte her som er sånn til krem, og 3 av matfløte. Vi kjøpte noen sånn eggnudler. 3 forskjellige pastasauser. Vi har en klassisk fra Dolmio. Og så en intens hvitløk. Den kommer sikkert til å være god. Og så har vi også pecorino. Det var enkelt å si. Så måtte vi ha litt jordbærsyltetøy. Og så har vi kjøpt sånn lavkalori bringebærsyltetøy. Guro hadde fått et sånt fikensyltetøy hos det, så det har vi kjøpt nå også, som Guro skal ha til noe ost. Et nett med avokado, rundstykker, en sånn saltpølse, eller sånn salami-ting med sånn spekepølse, sier Guro at det heter. Med hvitt skinn, de her er så gode. Vi kjøpte 2 med cherrytomater, for det spiser vi masse av. Så hadde de noe sånn plukk og mix på tomater, så vi fant noen avlange tomater som vi kjøpte med. Pizza og ost som vi bare deler opp og legger i fryseren. 4 mozzarella ost. Så igjen noe som Guro hadde fått hos det, så vi har kjøpt parmesanost som vi kan bare rive og bruke til å tilsette litt mat for å få litt mer smak. En brie. Revet mozzarella ost, det synes jeg er veldig godt. Så har vi en mer champignon. Vi har 2 gule paprika, og så har Guro kjøpt sånn blåmuggost, som hun synes er så godt. Jeg skjønner ikke hvor hun får det fra en gang. Og så en gurksalad. Så var vi også innom Strømstad Mat, og der fant vi masse til taste-tester. Så vi kjøpte litt andre ting også da. Vi kjøpte en boks med portobello-sopp, som vi skal bruke i en matlagingsvideo. Den blir spennende. Så kjøpte vi Party Rounds, som er sånn mørkt brød, bare at det er skjært ut i sånne små rundinger. Jeg kjøpte også et proteinbrød, fordi dere vet meg og proteiner, vet du, må ha det. Og de her var masse proteiner, så det er bra. Kjøpte vi en flaske med lime selvfølgelig, og sitronsaft, fordi det er greit å ha i kjøleskapet. Så vi fant Pia noe drikke, noe sånn watermelon, vannmelondrikke. Vi kjøpte en flaske med agavesirup, for det har vi hørt mye positivt om. Så kjøpte vi de her, som vi skal ha en taste-test sammen med mamma, og det er da, ja, hva heter det for noe? Det er i hvert fall, det her er sparkling drue og lime, og så er det cherry og lime, og så er det lemon lime og mango og lime. Så lime er et gjennomført tema her. Så fant Pia 3 sånne get raw barer. Det er melakris, toffee og hasselnøtt, og sjokolade og valnøtt.
Jeg kjøpte meg en mango fordi jeg, mest fordi at den var så liten og søt, sånn at den kan jeg klare å spise opp hele uten å måtte kaste halve mangoen. Ikke at jeg kaster halve mango. Så kjøpte jeg også en balsamspray, for jeg tenkte jeg skulle teste den ut. Jeg kjøpte en av tannpastene mine, for jeg er faktisk tom. Oral-B 3D White, ja da, ja da. Så kjøpte vi tre av disse icebreakers. Jeg har ikke hørt om det før, men det er tydeligvis noe festlig nå som vi skal ha en taste-test på. Vi skal også ha en taste-test på Toxic Waste Nuclear Sludge. Det er noen sånne karamellgreier med tre forskjellige smaker. Du har blue raspberry, så har du surt eple, og så har du sur cherrytomat, ikke et cherrytomat. Hva heter det? Kirsebær, herregud. Så fant jeg de her, de er Laffy Taffy. Drue, sour apple, eple, jordbær, blue raspberry, banan og kirsebær. Som vi også skal ha en taste test på. Så det her blir veldig moro, men det er da i hvert fall det vi kjøpte på Strøms Tamat. Tusen takk for at dere så på. Legg gjerne en kommentar og fortell oss hva dere synes om denne type videoer. Vi synes i hvert fall det er veldig morsomt å vise fram hva vi kjøper av mat og sånne ting. Jeg liker veldig godt å se på det på YouTube også. I dag så får vi også nytt kjøleskap og fryser, fordi vi måtte kjøpe nytt. Så legg også igjen en kommentar hvis dere har lyst til å se en sånn hvordan vi organiserer fryserne og kjøleskapet video, hvis det er av interesse. Som sagt så er jeg veldig glad å se på sånne matinnkjøpsvideoer på YouTube, særlig av Candid Mommy. Jeg linker kanalen hennes under her, hun har noen fine noen. Så da sier vi bare tusen takk for at dere ser på, og så ses vi i morgen. Ha det!